Made a wrong turn, du vet, even. Once or twice, dug my way out, blood and fire. Bad decisions, that's alright. Welcome to my silly life. Even var jo syk. Mistreated, misplaced, misunderstood. Det finnes jo bare der av tanken, ikke sant? Du kan ikke underslippe tanken nå. Det som at den hadde hun skjedde. Og så snakket han med Sonja og fortalte henne at han ble deprimert. Vet den eneste måten å ha noe igjen i tid. Her jeg mister. Jeg bare vet at det ikke var kvart. Jeg kommer og så jeg. Så sa han til meg. Han manisk. Han dårlig. Jeg har bestemt meg for at det mest er bedre psykisk syke folk. Nå bare gjør det. Nå alt ikke håpet, så får det ta en dag på gangen. Det er for syk. Jeg var på et jævlig dårlig sted, liksom, men da føler jeg meg mye bedre.